Hvis du kommer fra nord opp til bygda bor, kan du kjenne det dufter himmel fra oven, og skogen kan lukte fjell. Og hvis du setter litt ned, kan det føles som verdens ende. Ja, det kjennes litt godt, som om drømmene har tung kveld. Når du kommer fra sør, sånn som veldig mange gjør, for å kikke, kan det synes litt dystert, og dalen kan vel virke trang. Men når den vier seg ut, er den vakker som uten like. Da kan du føle en ro, og du vet du har kommet fram. Og hvis du kommer fra vest, da er bygda som best her på jorda. Du klatrer oppover, oppover, opp imot himmels rand. Plutselig lik flatbygda der bretta ut seg som blomster sola. Skal du bøye ditt høy som du trer inn hellig på land. Skal det gjerne være høst og litt farge. Kjem du gudan sin vei gjennom lufta og gir deg tid. Da hvis du kikker litt ut og er høyt over Almannberget, da er det lett å forstå hvorfor Oppdal er bygda mi. Ja, hvis du kikker litt ut og er høyt over Almannberget, da er det lett å forstå hvorfor Oppdal er bygda mi.